Hallo! Vi har nesten ikke så mye å si, egentlig. Det eneste vi skal si er at... I dag har vi vært ute og solt oss litt. Jeg er på partiene nå. Ja. Jeg skal sove i blant. Mm. Så har vi solt oss. Og så har vi ikke gjort så mye, vi har spist. Mat hele tiden. Og så har vi på sånn rar effekt. Ja, for at vi har ikke sminke eller noen ting. Jeg ser det kanskje. Ja, men vi skal, i dag så skal jeg tenke vi skal svare på den spørsmålsrunden. Der vi har fått to og tre spørsmål. Av, Bare send inn flere. Om det er Marte. Hun er veldig hyggelig. Det er for noen som sender her. Hva hadde du syntes når du hadde blogget? Du blogger. Noen hundre lesere. Neida, du har kanskje 50 lesere. Og ingen av de kommenterer. Hvis dere er inne på bladet, så må dere kommentere, for det, vi gjør så godt vi kan. Vi bare blogger hele tiden, hver dag, hver natt, for ikke en dritt. Så bare send inn masse, og så, ja. Og så, og så svarer vi på det, for vi er... Ja, vi er snille jenter. Rett og slett. Men så bare fortsett å sende inn på... Og vi kommer med noen sånne mungebilder senere, som er så morsomt å holde på å lede ihjel. Ja, Martine fikk sånn dritlang nese. Se på nesen min er sånn, og min er overfor, ute der. For at jeg snudde meg så kjapt, og kameraet gjør det sånn at du får sånne øyner, sånne der, sånn nese, sånn munn, sånn tunge. Ok! Han, jeg tok større ting som deg, jeg tok faktisk sekre. Ja, jeg fikk ikke lov til å få til det der, fordi du er dum. Ja. Martine er så... Nå greier jeg ikke. Ja da, bare tisser. Ok! Da legger du ut det spørsmålet til min tjenere. Og så bare...